Ja, her har jeg manusforfatterne bak Kampen for tilværelsen. Dere velger altså å avslutte sesong 1 med å la en godt likt hovedperson bli, hva skal jeg si, utnyttet og sodomisert i beste sendetid. Hva tenkte dere egentlig? Erlend, tar du den? Ja, jeg den beste til å svare på det. Jo,